Til jubel og fyrverkeri entrer hjemmelaget isen. Stjernen I rødt skulle hevne gårdstagens nederlag mot nabo Komet. Men Komet kom mest I gang. Et minutt spilt Peter Lorentzen. Og Komet igjen. Christian Saksrud I stangen. Men også stjernen med sine muligheter. Kenneth Bedsvåg bryter. Magnus Selvåg, men fortsatt 0-0. I siste spilleminutt av første periode, Komet I overtall. Og dette Johan Tellstrøm. Han gjør alt selv, og 1-0 til gjestene. Over I andre periode, stjernen I angrep. Martin Correa, Kenneth Bedsvåg, en fortsatt ledelse til Komet. Komet jobbet iherdig for å holde ledelsen. Men mot slutten av andre periode, stjernen I 5-3. Og det lyktes for Henrik Høglund. Og 1-1. Og når 5 minutter gjenstår av tredje periode, så ledes stjernen 2-1. Henrik Høglund har skåret igjen. Det endelige resultatet får du på tekst-tv-side 264, og I TV-sporten klokka 21.25.